Jeg har jo slitt med å sove nå i ca. 4 år, og jeg har ikke fått noe hjelp av fastlegen min. Så jeg har rett og slett vært nødt til å ta saken i egne hender. Og det er jo klokka 10:30, gitt, så da er det jo på tide for meg å komme meg i seng. Og jeg har jo lært fra internett at det er viktig å ha gode rutiner når man skal sove. Så det viktigste er først og fremst alltid legge seg til samme tid hver kveld. Nummer to, pass på at du har en god pute. Og resten, det sier vel egentlig seg selv. Det er bare å bruke huet. Hvorfor filmer du bort?